Hei, velkommen til Bressemiddag Akeras. Som du skjønner, så er det litt teit om jeg holder sverdet sånn, ikke sant? Men, det handler om vikinger. Hello! Ja, har du sett Vikings til TV-serien? Der har du en figur som heter Ragnar Lothbrok. Han har liksom nykker i munnen sin, sånn merkelige greier. Jeg vet ikke om det skal være at han er sånn litt sånn koko i hodet, eller hva det er for noe, men jeg liker karakteren i hvert fall Ragnar. Jeg liker TV-serien også, selv om det kan være litt for mye sånne her spirituelle ting av og til, som på en måte ikke kan forklares på noen måte, det bare skjer, og det er liksom litt rare ting, men ok, la oss snakke om spillet heller. Spillet er jo da basert på samme TV-serie med samme navn, Vikings. Så selvfølgelig så har du da alle figurerne fra TV-serien i spillet her. Men de bruker jo da bilder fra TV-serien i stedet for at de har tegnet det på nytt igjen. Jeg liker hvordan Fantasy Flight Games gjør det. De har artister til å tegne nye bilder av kjente skuespillere. Og det tillater de å på en måte gjøre det litt mer integrert i grafikken på kortet. Mens med TV-bilder så har de liksom bare et bilde som er innrammet. Og det, jeg synes på en måte det trekker litt fra innlevelsen i spillet. Men ok, sånn er det jo vanligvis med sånne spill. Men i spillet her så kan du altså utforske som du skal vanlig i et vikingspill. Du skal plyndre, jepp, det er også veldig bra, og handle med naboer. I tillegg så har du da spåmenn som kan si at det skjer visse spådommer, og du skal da prøve å oppfylle en spådom, og hvis du klarer det så får du poeng også. Så vi sjekker ut Vikings The Board Game. Og en stor takk til mine Patreon-støttere som har stemt frem det spillet her. Vikings The Board Game, og jeg ønsker å se hvordan det fungerte. Tusen takk til dere, jeg håper at andre også vil bidra, og så kunne stemme frem hvilket spill jeg skal anmelde i fremtiden. Og det er veldig opp til dere, og hva det stemmer, så sjekk det ut på patreon.com/takras. Og en ekstra stor takk til Gameson.no, som har da sponset med spillet i denne episoden her. Sjekk det ut, Gameson.no, de har utrolig mye utvalg nå, og det øker stadig, og fakta kommer nesten dagen etterpå, så det er fullt med til Stavanger her, så det sjekk det ut, veldig anbefalt og god service der. Ja, da var vi her altså. Dette er Vikings The Board Game, altså spillet som er basert på filmen, eller tv-serien. Det skjer igjen, loen her. Vikings The Board Game. I spillet her så skal du da utforske, du skal erobre eller plyndre, og komme tilbake igjen. Men du må også oppfylle visse profetier som skjer underveis. Og du ser, det er ganske flott å se på, det må jeg si. Vi har flotte skip her med en flott farge på, og et eget seil med egen symbol. Vi har skikkelig tykke brikker her som du kan utforske på, og ordentlig solide komponenter ellers. Og her har vi da forskjellige handlingsplasser vi kan gjøre i hjembyen vår. Og se her, så står vi klare til å utforske verden, eller bruke tingene som er i hjemmet vårt. Spillet tar over 3 år, og hvert år er delt opp i 2 sesonger, en vinter- og en sommersesong. I vintersesongen så er det ikke mulig å utforske, for været er alt for hardt og røft, og ja, du må rett og slett bare forberede deg til sommeren og overleve vinteren. Så på vinteren så bruker du tida til å skaffe deg nye helter, til å snakke med profeten og finne ut av hva som skal må oppfylles i løpet av sommeren. Og du forbereder deg rett og slett til sommeren. Når det er sommer, da er det tid å utforske. Og da kan du bruke tid i landsbyen din til å skaffe deg nye krigere. Du kan snakke med jarlen, du kan skaffe deg oppbevaringsbokser, du kan skaffe deg mat eller klær til å overleve turen over. Og bruke tid på det. Og tid er på en måte det viktige ting her. Du har tid her, som viser da at du har 30 dager nå i første året på å utføre alt du skal gjøre. Og alle ting du gjør koster da dager, eller tid. Så de dagene, de bruker du opp, og hvis du går til null, så er du ferdig med året, og du må vente til andre spillere er ferdig. Så spillet er altså om tid å utføre mest mulig på den tiden du har disponibel. Når det er sommer, så kan du endelig bruke tiden din på enten utforske eller gå til landsbyen. Din markør her viser hvor du er nå med båten din, så du kan gå inn i landsbyen her og snakke med forskjellige personligheter, og skaffe deg krigere, skaffe deg plass, skaffe deg klær, eller skaffe deg andre ting. Eller du kan gå ut og utforske. Men du ser her på toppen av alle brikkene, så er det sånn soler og måner. Dette viser hvor mange dager den handlingen vil koste deg. Så hvis jeg velger å gå hit, sånn, så koster det meg resultatet 3 dager, og jeg må betale 2 klær også for å overleve de. Hvis jeg ikke kan det, så blir det straff for meg. Straff i form av seierspoeng, eller straff i form av tap av ressurser ombord. Og det er jo ikke noe jeg vil ha. Nå ser du her. Disse brikkene her, de vet jeg ikke hva som er under på. Du ser, det er bare vann.
Så jeg kan da bruke, prøve å gå dit og se hva som skjer, og da snur jeg rett og slett brikken. Sånn. Og så må jeg prøve å betale det her så godt jeg kan. Det koster meg en dag, to mat og to klær for å komme dit. Hvis jeg ikke har det, så må jeg betale straff. Og du aner ikke hva som er rundt omkring her. Du må bare satse på at du har nok forberedelse, at du har nok ting ombord, og at du kommer dit du vil. Så derfor må du også bruke tid i landsbyen. Så hver spiller har sitt skip, og du kan se hvor mye plass de har på skipet sitt, 15 plasser, i penger, og hvor mye utforskningspoeng de har. Alt dette er viktig. Pengene for øvrig er veldig små, de ene her. Altså, jeg har ikke sett magen til små komponenter. Det er jo kjekt med at det er forskjellige størrelser på 1, 5 og 10, men disse ene var latterlig små, jeg bare sier det. Men de 15 plassene her, de er veldig begrenset. Så hvis du får noe mer varer, så må du hive andre varer ombord. Så har du hver kube, som en mat eller klær, tar en plass ombord. I tillegg så har du runesteiner, som er veldig viktig for å få utforskningspoeng, som du kan veksle inn mot seierspoeng eller penger senere, eller for å oppfylle profetier. Så veldig viktig med seg runesteiner også. Og i tillegg så har du utforskningspoeng, som du holder styr på her oppe. Så veldig mye av grafikken på brettet er bare grafikk, mens det er litt nyttig her. Så hver vinter så har du sjanse til å forberede deg til sommeren, og da får du tilbud om å velge blant disse heltene, og blant disse spåmennene, eller seers som de heter. For å velge først her, så må du by med dine penger, og det er sånn blind bud, 1, 2, 3, alle viser samtidig hvor mye de byr. Men hvis du går først her til å velge helt og seer, så går du sist til å kjøpe fra varehuset, markedet. Og det er også veldig kritisk. For alt som skjer i vinteren, det koster deg ingen dager, det koster kun penger. Men hvis du går først her, så må du kikke på kortene, kikke på alle sidekortene, som gir deg der belønninger, og det koster selvfølgelig mye. Og se om du kan kombinere dem med heltene på en eller annen vis. Hvis du har en tenker ombord som bruker mye tid på å analysere og poengoptimalisere, så vil du merke at her stopper spillet litt opp, og du bare venter på at noen skal velge riktig kort eller kjøpe noe. Så. Samtidig, alle velger med penger, de velger by, viser det samtidig, og den som byr mest får velge først, men kjøper altså sist ifra markedet. Så det er veldig mye å se på når du først får alle kortene opp. Så for eksempel kortet her, de alle sidekortene er veldig detaljerte. Det er et kort med masse informasjon på. Du ser her, det er jo et bilde, også bilder fra filmen eller serien. Jeg er ikke så veldig fan at de bruker stille bilder fra serien, for det virker alltid sånn ikke på plass i kortet. De har bare funnet noen tilfellige bilder, og kvaliteten er ikke alltid den ypperlige meste. Så jeg skulle ønske de hadde tegnet dette her i stedet for å illustrere det. Men her er en haug med ikoner, som, ok, hva betyr de? Så er det tekst som sier hva som skjer hvis du fullfører det, og så er det noe som heter return. Og så har du poeng, og så selvfølgelig vanskelighetsgraden på den serien her. Ok, når du først forstår alt det her betyr, så er det greit nok, men det er litt vanskelig å få dette inn. For det føles litt at sånn, hva betyr det for noe? Ok, hva må skje da? Jo, må du ut og tilbake igjen i løpet av denne sesongen her. Og ja, det er mye detaljer i tillegg. Bare for å gjøre det litt mer komplisert, så har du kort som dette her, som også har sånne symboler, som betyr noen spesielle ting. Og du må holde orden på dette underveis mens du spiller. Og det er ikke så lett å holde orden på, skal jeg si det. Det er litt styrete, og særlig å passe på at andre spillere gjør det riktig også. En annen ting med disse sidekortene er at de kan virke veldig ubalanserte. Noen virker lettere å fullføre og gir deg en permanent bonus du kan bruke resten av spillet, mens andre er nesten like vanskelig å utføre og gir deg poeng og ikke noe mer. Liksom. Det er kanskje litt hardere å utføre også. De er utrolig varierte, så de kan virke litt ubalanserte, men jeg vet ikke om de er organisert, for det noen, av og til virker det sånn at noen får en skikkelig stor fordel, men så er det en helt annen spiller som vinner likevel, fordi den fordelen er ikke så god likevel, eller virker veldig god. Så det er på en måte hvordan du kombinerer kortene som er veldig viktig her, og ja, de er interessante disse kortene, men de har veldig mye informasjon på seg, og en mekanisme i spillet som er litt vanskelig å forklare, og jeg synes det kommer litt i veien, og har forklart den om igjen. Så jeg synes det kunne vært litt mer strømlinje for meg, eller gjort på en enklere måte, kanskje. Det er særlig ikonografien og sånt, så det er litt sånn små svakheter her. Et annet eksempel, det er referansekortene. De forteller deg hva de forskjellige tingene heter for noe. Men når det er første gang du spiller, så er det ikke navnene på tingene. Du ser grønn, rød, svart, hvit. Det er ikke det du ønsker å vite. Du ønsker å vite hva disse tingene gjør. Alt som skjer i landsbyen, de viser hva ting koster, ikke hva du får. Noen av dem viser hva du får, men ikke alle. Og det er der disse burde vært nyttige, det er til og med en ubrukt bakside.
Så de har bommet litt på referansen, fordi de tingene her, det er ikke så gøy å vite. Ok, det koster det, men hva får jeg tilbake igjen? Jo, nå skal du høre. Så må du huske det uten at. Men utenom det, spillet er utrolig morsomt, altså, jeg må si det. Det er gøy å utforske og se hva du klarer å finne. Og så kommer du ut til land, og det er landet, det viktige tingene skjer. Her kan du få tak i viktige varer. Du kan plyndre byer med å offre krigere, du mister selvfølgelig krigere. Og rett og slett prøve å gjøre det beste ut av det du finner rundt omkring, og du aner ikke hva som skjer. I neste år så kommer det en ny rad med landbrikker rundt her, som gjør det enda mer lukrativt å reise ut igjen. Men du har litt mer tid på deg på å gjøre det, du har 5 dager ekstra. De fleste sånn profetier krever at du reiser ut og kommer tilbake igjen for å få en ekstra belønning. Og det er veldig vanskelig, jeg skal fortelle deg. Men du er ikke nødt til å komme tilbake igjen før sesongen er over. Men hvis du blir fanget i sjøen når tida di er over, da får du masse minuspoeng. Det er 20 minuspoeng, og det biter skikkelig hardt, altså. Det er veldig mye i det spillet her. 20 poeng. Altså, du må passe på at du ikke henger fast i sjøen. Det kan skje hvis du gambler litt på å komme tilbake igjen, for du skal opp for den siste partien, så flipper du over en sjøbrikker, så viser du at «Nei, jeg hadde brent feil, jeg hadde ikke nok mat», eller sånt. Noe sånt. Du taper skikkelig hardt på det, og det... Uff, pass på. Men den utforskningsbiten her, å prøve å behandle ressursene, den er morsom, altså. Det er interessant, og så lenge du bare kommer deg inn i mekanismen i spillet, så synes jeg spillet fungerer godt. Det gjør jeg, og det er spennende å prøve å utkonkurrere dine motspillere, og selv om de har masse poeng til et visst punkt, så kan det være at du innhenter det, for du oppfyller profeti, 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 du kan liksom kombinere det, og så få masse poeng på en gang, og det er virkelig gøy, det må jeg si. Men det har du altså. Vikings The World Game, det har veldig mye som passer temaet i hvert fall til vikingspillet, men ofte er det sånn med spill at når du kommer en sånn intellektuell eiendom til et spill, så blir spillet på en måte bare hurtig produsert og ikke har så mye innhold. Veldig ofte så har du Monopol Star Wars, Monopol Assassin's Creed, Monopol, ja, whatever. Det er liksom bare et nytt tema på et gammelt spill som alle kjenner til. Men det er litt gøy at det kommer et ordentlig spill, altså et designet spill. Jeg har litt problemer med å finne ut hvem som har designet spillet her. Jeg sjekker på Boardgame Geek, og det kom en lang remse med designere, så det virker som at hele studiet står bak det her. Eller at det var en stor vennigjeng som har klart å lage et spill, og ikke blitt enige om hvem som kommer med konseptet. Så, akkurat det er litt rotet til, at jeg ikke vet hvem som står bak spillet. Det pleier å være en eller to designer vanligvis. Men det er jo ikke noe farlig, for det, så lenge spillet virker, så er det greit, ikke sant? Ja, for så vidt. Men du merker på en måte at det har vært veldig mange kokker her, for det... Spillet har en stor helhet, det har det. Du reiser jo og utforsker nye landområder, og du bruker dager på dette her, som på en måte er pengene du bruker i spillet. Og du bruker penger også selvfølgelig, men samtidig så, det er litt, jeg føler det ikke er så stor sammenheng, eller sånn, jeg føler ikke at det, spillet sitter godt sammen, at dette ikke utviklet godt nok. Det føles ikke så smooth, jeg har ikke så mye bedre norsk ord enn det å si. Altså, jeg liker spillet, jeg gjør det. Du har veldig mange kort som gir mange egenskaper, og du kan begynne å kombinere kortene her, særlig disse her bådomskortene, zero-kortene. Hvis du klarer å kombinere direkte rekkefølge, så kan du få veldig, veldig mange poeng på en gang, og det er jo fantastisk. Så du har hele tiden følt at du klarer å bygge deg opp til noe, og planlegge og sånne ting, så det er jo veldig bra. Og av og til har du et uflaks på været på havet, siden det endres fra sesong til sesong. Men spillet i seg selv virker litt sånn... Som sagt, ufullstendig. Jeg skulle ønske at de hadde gått jobbet litt videre med det, men i sin helhet så har jeg ingen problemer med å spille spillet her. Det er et greit spill, som absolutt kan selges. Så, altså, det er ingen negativ ting at det er en populær tv-serie bak den her, at det på en måte er sånn intellektuell eiendom, for det spillet står på egne ben også. Men jeg liker at de har et ordentlig spill bak det her, og ikke sånn, som sagt, Monopol eller noe, men de har et spill som er gjennomtenkt og alt sånt der, men det er bare ikke fullført. Reglene i seg selv er relativt kjappe å lese gjennom, og de er egentlig ganske gode også, fordi de forklarer deg i detalj hvordan den turen fungerer. Det er en høyteknologisk dragskip. Og ja, reglene er sånn
lang å lese, eller ta lang tid å lese igjennom, men etter du har lest igjennom reglene så forstår du spillet, for eksemplene er såpass gode at du på en måte skjønner hva de vil frem til. Så de gir deg en invitasje rett og slett, bare sånn at du skal ha fullstendig forståelse på hvordan du spiller og spiller. Så det er et veldig fint regelhefte sånn sett, selv om det er mye å lese. Men jeg liker å spille, jeg gjør det. Det er bare at det føles ikke fullført enda, og det er vanskelig å si om det er balansert i det hele tatt. Men ja, ingen problem å kunne anbefale i hvert fall. Hvis du liker TV-serien Vikings, så kan du kose deg i mange timer du spiller her. Det går opp til 5 spillere, og det vil ta noen timer med 5 spillere. Gjerne 3, kanskje 4. Det spørs litt på hvem du spiller med. Men det er et kjekt spill altså, det må jeg si. Ok, det var det for denne gang i Brettspillet med Takas. Jeg håper å se deg i neste episode. Og husk, du kan alltid sjekke innom min patreon.com/takas-side for å se hvordan du kan påvirke hvilket spill jeg skal anmelde i fremtiden. Det setter jeg stor pris på at du gjør. Og også kommentarer til videoen, det liker jeg også veldig godt. Og hva du synes jeg kan forbedre, eller hva du synes jeg skal ha mer eller mindre, eller noen ting sånn. Så det er alltid kjekt å høre. Ok, takk for nå.